Hei, hei. Punkterte noter. Jeg sa i en annen film at de punkterte notene, de som har en prikk etter seg, de blir litt lengre enn de er når de ikke har en prikk etter seg. Og det var jo ikke helt nøyaktig sagt, og nå skal jeg fortelle helt nøyaktig hvor lange de er, eller i hvert fall vise det. Her har jeg en punktert halvnote, en punktert fjerdedel og en punktert åttendel. Og dette punktet, det betyr legg til halvparten. Så en halvnote som er på to slag, den blir det samme som to pluss ett slag, altså tre slag. Så lang blir den. Den punkterte fjerdedelen blir som en fjerdedel pluss en åttendel lengde. Det er det samme som tre åttendeler, og det kan skrives med fane, den lille derten, eller med bjelke. Da. Og en punktert åttendel, det blir som en åttendel pluss en sekstendel. Her har jeg skrevet tre sekstendeler med fane og med bjelke. Og for at vi skal ha en oppfattelse, hva skal vi si, klanglig, om hvor lange disse notene er, så må vi lage en punktert rytme med disse enkeltnotene. Og da setter vi en lang pluss en kort sammen for å lage en punktert rytme. Her er den lengste punkterte rytmen. Di, dam, da, tam, di, tam, ta. Her kommer den neste. Punktert fjerdedel pluss åttendel. Da, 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 da. Da, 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 da. Her har vi den raskeste punkterte rytmen, punktert åttendel pluss sekstendel. Den blir sånn. Ram, ta, tam, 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 ta, ta.